Se på laget som kommer her i sort og hvitt. Det er Odd, det er laget i hjertet mitt. Odd Fan TV, jeg tenkte å ta en liten børs når jeg først står her, rett etter kampslutt. En god premiere, Odd, du må kunne si det. 2-0 i første kampen, 3 poeng. Holder nullen bakover, mange positive ting. Men selvfølgelig, Tromsø skapte også en del farligheter i perioder, og foreløpig så er ikke Odd-laget helt i vater, hvis man tenker 90 minutter. Men uansett, en sesongstart som vi absolutt kan være fornøyd med. Børsen, jeg synes det var mange gode prestasjoner. Ingen som skilte seg veldig ut, men bakerst, Leopold Valstedt, får en åtter i dag. Har noen veldig solide redninger som vanlig. Spesielt i første omgang. Han var raskt ned på en kjempehard og god avslutning fra Moses. Der kunne det fort blitt scoring, og da kunne kampen fort vært annerledes. Valstedt får en åtter. Og så er det Espen Ruud på høyrebekken. Skårer det første målet. Glimrende scoring, og hadde også mange gode innlegg i den perioden av kampen. Synes veteranen Ruud fortjener også en åtter på børsen her i dag. Odin Bjørtuft, solid, gjør mye bra, offensiv i tankegangen, offensiv i spillestilen. Han var jo også fremme og slo assisten inn til Milan Jevtovic. Det er noe vi ikke har sett på Falken på veldig lenge. En midtstopper som tar med seg ballen frem til motstanderen 16 meter og slår innlegget mot vinga på motsatt, som bare setter en kontant i mål. Det må selvfølgelig en midtstopper få pluss for. 8 også på Bjørtuft. Steffen Hagen, litt mer rotete, ujevnt fra kapteinen selv. Noen trykkfeil i passningsspillet, blant annet. Steffen får i dag en 7-er. Så er det debutanten da, Josef Bakai. En ok debut, ikke noe spektakulært, hverken offensivt eller defensivt i mine øyne. Han kan absolutt si seg fornøyd med dette som debut, men et lite knepp ned fra de andre i forsvarsfireren kanskje. Han får en 6-er av meg i dag, Josef Bakai. Så er det på midten, Philip Jørgensen. God første omgang spesielt. Gjør som alltid mye bra, god med ballen, god i trange situasjoner, mister aldri oversikten og overblikket. Philip får en 7-er. Det samme får midtbanemakker Joshua Kitolano. Er jo også, vi kjenner jo Kitolano. Han gjør det han gjør stort sett hver eneste kamp. Aggressiv, tar med seg ballen fremover. God med ballen. Kan også dra en mann og sette fart. Solid kamp av Joshua. Får en 7-er. Solo på den dype midtbaneposisjonen, ankeret på midten, får en 7-er han også. Synes han gjør en god kamp. Han er veldig flink til å stabilisere når det trengs, og også veldig flink til å være med offensivt i enkelte faser av spillet. Det er mye frihet i Pacos Odd, og det nyter blant annet Solo godt av. Han er ofte litt breit ut i banen, så er han plutselig litt nede i forsvarsfyreren og hjelper til der. Solid all-round forestilling av Solo, og 7 også på den dype midtbanespilleren til Odd. På i angrepsrekka, Konrad Wallem har sett Wallem bedre tidligere i vinter. Han har et høyere toppnivå enn dette her. Ingen dårlig kamp av Konrad Wallem, men heller ikke noe spektakulært i mine øyne. Wallem får en, ja, skal vi se, et sted mellom 6 og 7 vil jeg kanskje si at, for at ikke alle skal få det samme, så får Konrad Wallem en 6 av meg i dag. På motsatt side, Milan Jevtovic. Det er veldig gøy å se at Jevtovic begynner å vise noe av det han kan. Det var god bortemot Molde, da overrasket han meg. Det er det beste jeg har sett Jevtovic på lenge. Fortsetter her i dag med å vise at han er virkelig på gang, og skårer altså det viktige 2-0-målet. Milan Jevtovic får 8. Tobias Lauritzen, ikke på skåringslista i dag, Tobias, men gjør jo en viktig jobb på topp. Vinner dueller, fighter og kommer til noen avslutninger, men det var noe som manglet i dag. Kanskje presisjonen i innleggene eller oppspillsfasen der. Uansett, en ok kamp fra Tobias og er viktig brikke for laget. Tobias får en 7-er. Innbytterne, synes ikke det var noe spesielt å
melde der egentlig, så da gir vi en standard sekser på alle sammen.